Ok, nå skal vi ringe en god kollega med Grim. Han er en ufattelig snill mann, men nå skal vi sjekke akkurat hvor snill han er ved å se om han har lyst til å gjøre et stand-up-show for blinde og døve. Ok. Ja, god dag, du snakker med Jarle Tingvoll her, du. Det var Grim Moberg. Ja. Ja, jeg har et lite foreslag til deg. Ja. Jeg driver og arrangerer en sånn her humorkveld for vanskeligstilt ungdom. Ja. Og jeg lurte på om kanskje du hadde lyst til å gjøre en liten opptreden der. Ja, jeg kan gi deg et telefonnummer og hvem du må kontakte, da må du kontakte manageren, men det er han som har oversikt på de her tingene. Når er det dette gjelder? Dette her er i slutten av mai. Ja, slutten av mai, ja. Ja, men før jeg går videre, så må jeg bare spørre om et par ting. For det som er tingen da, er at mange av disse ungdommene, de er døve. Aha. Og jeg synes jo det er feil at de døve ikke skal få oppleve humor, de også. Ja, det høres jo ut som en utfordring. Ja, så vi har jo leid inn en tolk som på en måte kan, så du kan jobbe med før eventuelt. Ja, ok. Og ja, det høres dette ut som noe som kunne vært interessant. For all del, det høres jo litt spennende ut. Ja. Akkurat nå er jeg i et møte. Ja. Kan jeg sende deg, skal vi se. Men, kan du notere mailadressen min? Da kan jeg, da kan jeg. Skrive kort til meg. Men bare en kjapp ting til. De er noen av disse her er også blinde. Ok. Og, men som sagt, jeg synes jo det er feil at ikke de skal få oppleve humor. De er jo blinde, de er ikke dum, for å si det sånn. Så jeg lurte på om, er det noen måte å ta på deg på en morsom måte? Jeg vet ikke, jeg er jo ikke i gamet, så jeg vet ikke. Nei, det er sikkert hvis du ikke. Hva var det du sa? Gjenta det du sa en gang til. Ja, nei, saken er jo at noen av deg er også blinde. Av de som? Av deg, de, jeg klarer ikke å holde meg, Grim. Det er studentradioen. Fuck i helvete. Fuck you. Jeg var jo bedt på det et sekund. Fuck. Det hadde vært gøy hvis du faktisk var med på å gjøre stand for blinde og døve. Er det deg en fuckface? Det var jo nesten han ble med. Ja, det var nesten han ble med. Fuck you. Du har knust hjertet mitt. Du er sjelløs. Nei, jeg er ikke det. Du er råttet i... Fy faen, altså. Det der var... Var det du hele tiden? Ja. Hva selvfølgelig? Det var ingen selvfølgelig at det var han. Fuck you. FFF. Ordet på gaten.